tenker at vi skal jobbe litt med denne, foam roller. Så vi har styrketrening på kjernen, mage og rygg, og så skal vi jobbe med selvmassasje. Ta på meg de stedene vi som oftest kjenner noe. Mange andre steder, men det kan jeg vise en annen gang. Så vi begynner med legg. Legger vi ene beina over, starter helt nedover ankeren. Og hvis det går greit for håndledd, så løfter vi rumpa opp. Ellers så blir vi sittende nede og roterer fra side til side her. Men hvis det går bra, så løfter vi opp. Og så jobber vi opp halve leggen og tilbake. Halve leggen og repeterer den 5-10 ganger. Så bytter vi bein. Vi kan også ta med rotasjon av foten, begge veier. Eventuelt når vi får litt mer press på, når vi legger andre beina over. Og rotere. Hele tiden slapp av i føttene. Så skal vi over, bare riste litt løs på armene. Så skal vi over på litt styrke på magen samtidig, eller kjernen. Vi løfter oss opp. Dytter litt fra, så presser vi, prøver vi å komme så langt bak som mulig. Rumpa bare subber så vidt det her i matta. Presser opp, trekker tilbake, kjenner det tar godt på magen. Her kan du ta flere repetisjoner. Bra. Så kan vi ta andre beinet etter der, og så kan vi en gang til på magen. Så skal vi gå over til rumpa, setemuskulaturen. Da skal vi sitte litt over på siden, på ene skinka. Legger vi beina over, så vi får mest mulig strekk på muskulaturen. Så ruller vi hele veien opp. Her. De stedene du kjenner det mest, kan vi fortsette å jobbe med. En 3-5 ganger i uka. Så går vi løs på utsidelår, som kanskje er en av de aller vondeste. Så vær litt snill og ikke ta så mange til å begynne med, så kan det heller øke etter hvert. Hvis det ikke gjør så vondt, så kan vi ligge her og rulle. Hvis dere kjenner at den var vond, så legger vi øverste beinet, så vi får litt mindre press. Og ruller helt opp og ned til kne. Så kjenner vi litt hvor det gjør mest vondt, hvor det tar mest, om vi vipper litt mer frem eller tilbake. Bra. Vi går på innsidelår. Legger vi rullen den veien. Så skal vi jobbe med nedre del av innsidelår. Presser hæren opp, og løfter beina opp. Legger vi mest mulig trykk på her. Ruller ut. Tilbake. Ruller. Tilbake. Jobber vi her hvor vi kjenner det aller mest, så strekker vi beina ut. Og tilbake igjen. Vi flytter oss litt. Strekk beina. Og tilbake. Bra, så jobber vi med begge sider. Jeg viser den ene siden. Skal vi jobbe på litt mageøvelser. Og samtidig så får vi massert forsidelegg. Da skal vi rotere føttene litt innover, så vi treffer på utsiden av leggbeinet. Skal ikke massere på leggmuskulaturen. Nei, på leggbeinet. Bare på muskulaturen. Så her kan vi enten, for å få den dyst mulig, eller litt lettere. Vi jobber her, nede, rulle frem og tilbake her. Og vi kan ta med trekkebeinet til oss, og dytte fra. Trekkebeinet til oss, og dytte fra. Hvis dere vil ha en litt tyngre variant,
Så jobber vi med strake armer. Går ned. Opp hit. Ned. Opp hit. Bra. Den kan vi også gjøre to sett da. Eller tre. Så skal vi ta den siste. Kanskje den beste. Legger rull rett på nedsiden av skulderbladene. Legger vi hendene så vi støtter hodet. Løfter vi opp og ruller. Rolig opp og ned. Vi jobber alltid en håndflate over korsryggen. En håndflate under nakken. Derfor kan vi rulle. Det var den siste øvelsen for i dag.